Hei godt folk, går det bra? Ikke det deilig å være samlet igjen til en konsert? Åh. Ole kjekt, det spesielle tider, og dere har trosset frykta å komme hit, til tross for midt I en pandemi. Men dette går jo veldig bra, det gjør det. Jeg skal hilse fra Astrid Overås som driver plassen, og sier at dere må være veldig flinke med å ikke... Dere sitter kanskje rolig nå, men når vi begynner å spille, så blir dere litt søsende, det vet jeg. Og kanskje har lyst til å danse og sånn. Det I hvert fall ikke lov. Ikke tafs på noen andre enn de som I samme husstand. Og så, ja, så prøver vi å holde oss hver I vår lille kohort, og så går dette veldig bra. Det lov å røyse seg opp og vrikke på rumpa og sette seg fort ned igjen. Det går bra. Men ellers så utagerende dansing, det da kommer han kakken og tar dere. Og han ikke god å ha med å gjøre. Det var den alvorlige biten, og det jo for så vidt alvorlig det vi skal høre også. Det jo en vanvittig, det Nordens nasjonalskald Kim Larsen, som ble født I 1945, døde 30. September I 2018. Og den sangen dere skal få høre nå, det var den siste sangen han spilte på en offentlig konsert I livet sitt. Ikke vet vi, men kanskje var det sånn at han ante hva som var I gjære. Som en streif en håre fikk vi lov til at håre. Har de ting som skal komme før at livet omme Så vakkert, Vål. Men det blir jo sovelukt I salen hvis vi skal holde på sånn hele dagen. Skal vi bare dra på da? For han, Kim Larsen, han jo egentlig en glad gutt. En glad gatedreng som han kalte seg selv. Så da tar han I der over. Jeg var til leje på Hedveien. I restaurant, den gilde reje. Min kone, hun har en skønhedsklinik. Inden mit hjerte, det det stik. Så vi bare goderne ham godt vær. Ja, vi bare goderne ham godt vær. Sjøbe du her. Åh, jøh. Åh, jøh, så kan blus. Sejl, tag bort til leje på Hedveien. Min kone, hun vil så gerne eje. Min svang, promenade på Hedveien. Så vi bliver bare goderne om godt svær. Ja, vi bliver bare goderne om godt svær. Ah, oh.
noen som er dansk her i dag? Ingen? Nei. Ingen? Yeah. Stein, du er fra Vartdal, så dette er nytt. Nei, for det er litt greit å vite hvor vi skal legge lista. Vi sitter jo her og bruker vel sånn kebab-dansk, heter det vel, når vi snakker. Det er ikke lett med dansk. Vi har ingen store erfaringer, ingen som har bodd lenge i Danmark av oss. Vi er sånn som dere, vi har... Jeg var pålig, jeg var på kilbåten. Ja, kilbåten. Ja, det hjelper jo. Hjelper ikke det heller. Vi har vel vært noen turer sånn med danske båten da, og ikke husker noe når vi kommer hjem og sånne ting, og kanskje en annen tur til Legoland. Men vi er ikke det, så vi har jo lagt i hardtrening med vår dansk. Hva var det vi kalte oss, bandet? Det var... Takk for i aften. Vi har nå i hvert fall med oss en rytmeboks da. Her skal dere få en fin sang som heter Susanne Himmelblå. Lykkelig liv, men jeg kan ikke spå.
Jesus er himmelbjørn. Nei, takk! Det er litt rar i Danmark. Der sitter klokka tikk-takk. Der sier den tikk-tikk. Tikk-tikk. En sang som handler om å, ja, at kanskje gode bånd som var før ikke alltid varer. Det handler i hvert fall om en liten tidsreise og hvordan forholdet mellom folk forandrer seg etter hvert som livet går. Når det var vi, kærlighed var en tid for os til evig tid, til evig tid, ja, ja. Lovede vi, lovede hinanden troskab til evig tid, til evig. Slår og slår. Tick, tick. Tiden går og går. Tick, tick. Vi lever det i går. Og klokken slår og slår. Tick, tick. Klokken slår og slår. Tick, tick. Tiden går og går. Tick, tick. Vi lever det i går. Og klokken slår og slår. Du har øvd på dansk, så har du øvd jævla mye på gitar, hører jeg. Er du fra Gjøregunga, og så er det vel visse grenser på hva du kan finne på fritida. Og Ørjan, han kjører ikke betongelement, for å si det sånn. Nei, vi skal ta oss en god gammel gasoline-låt her nå. Jeg kom til verden på femte sett.
Min far var tosse, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, så jeg må tage mig. Hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år. Hvad har vi ikke mavet så? Og så en dag sparket bosse mig jo. Hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg blev sted fra sted til sted. Og gældens lyse fugle, de fløjtede og sang. Husker vi hen, lille du? Så mye på platen at han sier det samme som han... Han sa jo steinegger. Det er litt skremmende. Når du hører så mye på platen, han sier... Skal vi ta en stille, rolig sang før vi går videre? Eller skal vi ikke gå hjem og hytte med computer? Skal være så modern og spennende? Det er veldig karakteristisk i dansk. Det synes jeg er artig. Da jeg gikk over Langebro, en tidlig mandag morgen, der så jeg hen, der stod og græd. Hvis du tør, så kom med mig. Jeg gik forbi det
demonernes borg. Ut fra Kofunds skole, der stod en hel flak og trak sig ihjel. Så hvis du tør, så kom med mig. Jeg mødte en, der som gik rundt med vogn op. Hun var Jehovas vinde. Hun råbte jo at gå under i dag. Så hvis du tør, så kom med mig. Som gik rundt i vogn op. Hun var Jehovas vinde. Og op til hen, du har stjålet mit liv. Så hvis du tør, så kom med mig. Hvis du tør, så kom med mig. Så kom med mig. Han har nå jammen mange fine sanger, han godeste Larsen. Hvordan var det med den pianosangen, Paul? Den pianisten ikke får være med å spille, det er jo trist. Det er... Som jeg har sagt tidligere, så handler det mye om... Kim Larsen skrev til flere anledninger. Livet og døden og kjærligheten. Og denne er om døden. Han hadde en kompis som var pianist som døde, og da begynte jo Kim Larsen å lure på hvordan det var der oppe. I de dødes land. Nå vet jeg helt hva som skjer her. Der var det. Han skulle bak og se til liket. Så du pianisten der bak, Ørjan? Kan dere denne? Pianomenn, det er bare å synge med hvis dere vil. Stille blues i mål av meg. Pianoman, kan du høre meg? Hvordan står det til i de dødes land? Det vet du nå, pianoman. Er det kort og mørkt i den sorte grad? Eller stråler himlen som det klareste var? Er det sang og musik i de dødes land? Og svinger det
og bær og klam. Er der fest og farve hele natten lang? Er der sult over Gud hjem i dit dødes land? Eller dybt godnat pianoman? Er der sult over Gud hjem i dit dødes land? Det ved du nu, pianoman. Paul Pianoman Bakke! Pianoman, for helvede, mann! Hør denne deilige lyden her, da. Nemo. En gang til. Kjør. En, tre, to... rima på grina. Om litt er det forbi. Fikk du se det du ville? Fikk du hørt din melodi?
lätt om alle hinder. Dansa cirkus, prinsesse rom. Gå i stopp på Celine i essenselöse kom. Om lit, om lit är vi borta. Vi ses måske for i aften. En til. Det er nok ikke vi har gjort i dag. Jeg synes det har jeg, men allikevel lago. Skål med folk! Tusen hjertelig takk for dere har kommet. En lille en. Klokken slagen fem. Nu går de sidste hjem. Lægger sig lidt til om en times tid eller to. Sammen og hver for sig. Jeg ville ønske de skulle med mig natsværme rum som dem. De finder aldrig hjem. De flyver kun for vi tæller tilfældig logi. Sammen har været for sig. Jeg ville ønske de skulle med mig. Med forlov så tager han ned i dansekøn for mig. For jeg vil, ja, jeg vil så gerne. De må ikke se en dag. For når natten op, så kan de være sin vej. Ned i nat, skal de danse kun for mig. Ja, ja, og så tager han, så er det der. Lad nu være, de vil jo gerne. Jeg tror, de har gjort det før. Fordi ligge lige i toppen, der krydser deres vej. Men i nat, for sultane, skal de danse kun for mig. Ah, til en stille bolero. Og det tango jalousi. Ah, dance, til natten er forbi.
tilkalli. Tak for i aften. Tak for i aften. Tak for i aften.